Du må ta ut smokken da. Poster, Joline. Kom med smokken. Nå kommer jeg smokken. Nei, poster, Joline. Oi! Og så her må du lese. Jeg har laget et ord til deg. Hva står det her? Jeg vet hva det står med. Ja. P. Husker du bare å si lyden? Pa. Helt riktig! Mille, hvorfor må du ikke alltid, når du har klart et ord, gå der og kaste ballongen? Du har en vinnermedalje. Etterpå skal du få en vinnermedalje. Da kan jeg